veldig kult. Det veldig bra. Jeg har mange som kommer fra min familie. Oh, ja. Ja. Fra over, ja, de kommer ikke bare fra Tromsø, men de kommer fra nærliggende steder. Hvor er det du har familie? Moren min kom fra Hammerfest, med liksom røtter i Kvæfjord, og faren min kom fra Sandvang. Fra? Sandland, Lopp, oh, ja. Litt sånn rundt Loppa rundt der. Mm. Men så har vi jo slekt i Tromsø og alt mulig. Ja, okay. Ja, så det blir kult. Det er lenge siden jeg har sett dem. Du må leie gjestelista mi, låne fra gjestelista. Ja, det er mulig å ta et par bonus. Nei. Nå er det hardøving 3-4 dager. Men vi kom jo fra en ganske, vi turnerte ganske mye i fjor, så bygget på en del av det showet. Det har jo ikke blitt spilt i Norge før. Og så legger vi til nok materiale til keep it interesting. Det er vel sånn at hver gang vi liksom samles igjen, nå er jo dette et sånn år hvor vi på en måte har gjort ganske mye ting hver for oss. Så når vi samles igjen, så så er det på en måte et sånt et lite steg som er nødvendig for at vi også skal på en måte føle at vi at vi liksom tenner på materialet igjen. Så vi vil bruke den tida til å på en måte dytte showet litt videre i en eller annen retning. Det vet vi egentlig aldri helt når vi starter, men det skjer alltid noen ting som på en måte gjør at du spiller også de gamle låtene med litt nye interesse. Vi har ikke gjort, altså det eneste vi har gjort av nye ting sammen i år, er jo den Amnesty International kampanjen med Lennon-låter. Sannheten er, det fikk jeg klar melding om fra de som var konsertdireksjonen som tok meg på den turen. De sa at vi kan ikke anbefale deg fra et kommersielt ståsted å reise til Norge, for du kommer til å, det er et tapsprosjekt rent økonomisk. Så jeg gikk velvitende inn i det som det, for jeg mente at det var riktig likevel å gjøre det, for at det er et spørsmål om totalen av det. Men isolert sett, så var det det. Isolert sett så var det ikke et lite tapsprosjekt heller. Men det er isolert sett, i total forstand, så hadde jeg gitt ut en soloplate. Og det var mange mennesker, også i Nord-Norge, som kjøpte den og som tok imot den. For meg så var det helt riktig da å spille i Nord-Norge av den grunn. Så det blir feil å kalle det tapsprosjekt ut fra det, men som en turné, så er det det. Og det hadde vært, som jeg sa den gang også, det hadde vært så spennende å se at det fikk fotfeste. Men da må dere ta imot disse tingene også helt liksom med åpne armer, og se på alle muligheter for å få det til å feste seg en kultur. Hvem det gjelder? Ja, det gjelder de som ser at de er i posisjon til å være med og bygge noe sånt. Mm. Det gjelder da selvfølgelig mediene, det er jo ikke til å unngå. Mm. Men jo, at man skiller mellom å booste noe på en hva skal vi si, å promotere noe på en hva skal jeg si da, altså dere har jo, dere spiller jo flere roller som media. Det ene er jo å formidle kontakt mellom hva som foregår og folk. Det er jo, og så er det å evaluere det som skjer på en forhåpentligvis mest mulig objektiv måte. Men så er det også som aktører i samfunnet å være med og nettopp gjennom å knytte kontakt og sørge for at noe kan få fotfeste. Altså, vi har noen planer for neste år som men vi er ikke der nå. Vi er jo egentlig liksom midt oppi, og så var vi jo, liksom, jeg er ute med plate, jeg jobber med noe ting, Morten jobber med noe ting.
Mm. Og, så vi på en måte i et sånt år hvor mye annet skjer. Mm. Så da også de konsertene her på en måte sånn. For oss så tror jeg dette blir de siste store konsertene i Norge på en lang stund. Og da, det også er det et standard svar. Nei, det var nytt. Det tror jeg. På grunn av at dere skal bruke tid i studio? Ja, og, ja, pluss andre ting, andre prosjekter som vi har liksom går og sysler litt med, og da er det på en måte, det blir for oss blir det liksom en hyggelig måte å samles på i det året her, sånn, og vi har det som regel veldig ordentlig på de få konsertene vi gjør i Norge, har vært den eneste stor opptur liksom de siste gangene, de siste par årene hvor vi har gjort denne type show, da. Så vi har aldri synkt, nå er jeg kjempeklar for å ha album, så nå er de på vei inn i solo-greier. Da er jeg bare sånn der, albumet kommer neste år, det blir kjempebra, dritkult, ikke sant? Så, da er de, ja, det må vi se, det tar lang tid.